Hun må gå på Rosenblad privatskole. Rask som en vind. Stille som en skog. Eksplosivt som en brann. Solid som et fjell. Ifølge mine kilder har denne medaboten enda ikke tapt en eneste robokamp. Men det er ikke alt. Den uslåelige medaboten tilhører den legendariske medakjemperen, en kommandør med overmenneskelige evner. Wow, hvor har du hørt dette? Fra en av mine sikreste kilder. Hvem? En venn av en venn av en venns kusines frisørs nervøs homofile partner. Men hvem er denne medakjemperen? Ja, det er det som er greia. Ingen vet. Men jeg har hørt at denne medakjemperen går på Rosenblad privatskole. Er det sant? Skolen for de superrike? Hei, jeg kunne tenke meg å steppe inn i ringen med en sånn medabot. Ja, du får kanskje sjansen. Jeg skriver nemlig en artikkel om denne legendariske medakjemperen. Jeg må bare spore han opp først, da. Betyr det at du skal til den privatskolen? Det stemmer. Da blir jeg med. Fint, jeg trenger noen til å ta notater. Å, se meg, robokjempe. Hva er det vi venter på? Kom igjen! Ja! Hei! Interessant. Avsløring av den legendariske medakjemperen. Jeg drømmer om sånne jobber. Den legendariske medakjemperen mot meg. Jeg drømmer om sånne robokamper. Tørklejenta, jeg drømmer om deg. Når de finner den legendariske medakjemperen, utfordrer vi han til robokamp og slår ham. Da blir vi legender selv. Akkurat, sjef! Er dette skolen? Øynene mine! Er elevene like glitrende? Er det skoleporten? Det er 24 karat gull! 24 pirater? Å, vi drar hjem, sjef. Jeg liker ikke sjørøvere. Hæ? Hei du, slipp meg inn! Beklager, dette er ikke et sted for økonomisk handicappene. Gå og lær et annet sted. Jeg er ikke her for å lære, jeg vil bare robokjempe med den legendariske medakjemperen. Ja vel, det er bare én måte å komme seg inn på. Vi må se ut som privatskoleelever. Hva? Hva? Jeg håper ingen medaboter ser meg sånn. Du ser stilig ut. Så søt. Så ydmykende. Ok, vi setter i gang. Ja. Men til meg. Hvor er uniformene deres? Vi sølte kaviar på dem. Butleren tar dem med senere. Vi ses senere. Vi skal ha prøve i bordmanerer. Men til meg. Vi sølte kaviar på butleren. Dere er ikke elever her, eller hva? Vi kom jo lett forbi den vakten der, da. Wow, det er en jungel her inne. Er vi fremme snart, eller? Ta det rolig, den er sikkert rett rundt hjørnet. Ok, dette hjørnet. Ja, helt sikkert dette hjørnet. Aner du egentlig hvor vi går? Selvfølgelig, vi går mot Rosenblad skolen. Og den er rundt neste hjørne. Ok, kanskje dette hjørnet. Kanskje neste hjørne. Vi skal grave oss inn på skolen. Glimrende, sjef! Vi er inne på et blunk. Men hvis vi fortsetter sånn, havner vi ikke i grunnvannet da? Ikke vær dum. Vi havner i Kina, en dust. Ja, fortsett å grave. Hvor mye lenger er det dit da? Elevene kan jo ikke gå så langt hver dag. Hva? Hør etter, elever. Det er imot skolens reglement å ankomme med helikopter. Vennligst land på tennisbanen og gå til rektors kontor. Takk! Se der! Er det skolen? Nei, med mindre de har et pariserhjul på lekeplassen. Har de egen fornøyelsespark? Hæ? Hva? Hæ? Hva? Hva? Hva er det lyden? Metabi! En golfball? En golfbane? Sjekk det der! Den begynner der borte! Dette er digert! Det får han si, og vi er bare på treningsbanen! Hjelp! Hjelp meg! Hæ? Hva var det? Hjelp meg da!
Steinstatue-medaboten Glumeg. Han ser ikke så imponerende ut, men han har litt av et trøkk. Glumeg, spesialitet, skyter missiler. Glem medaboten! Få meg ned! Det skal bli... Nei, vent! Ah! Jeg er fri, endelig! Navnet er Eddie. Jeg snek meg inn for 2 år siden for å finne den legendariske medakjemperen. Jeg leter fortsatt. Har du vært her i 2 hele år? Jeg har ikke kommet til skolen enda. Jeg havner i disse fellene. Jeg finner ham aldri. Hvis ikke du er den legendariske medakjemperen da. Hva? Ok, tøffen, tiden er inne. Kom an. Kom hvor? Robokamp, du og jeg, med en gang. Hæ? En karé? Dette er ikke sted for å krangle, gutter. Dere er på Rosenblad-skolen. En oase av fredsommelighet. Fri fra den ytre verdens voldsomheter. Hei, smukken! Pass dine egne saker! Olle! Så du er med da, kjemper du også? Ja, da varmer jeg på deg først! Kom igjen! Du har visst problemer med temperamentet. La meg tilby deg litt rådgivning. Transporter Similidon! Sumilidon, spesialitet, skyggesverd. Jeg må advare deg. Ingen har holdt ut mer enn 1 minutt mot meg. Vil du fortsatt robokjempe? Gjett om! Angrip, Glumeg! Sumilidon! Hæ? Han er utrolig! Jeg har aldri sett en så kjapp og kraftig medabot før. Tror du kanskje at han er den legendariske medakjemperen? Jeg tappte! Pokkeg! Bare ta de delene du vil ha! Jeg vil ikke ha det, eller? Det var ingen offisiell robokamp uansett. Dessuten har jeg alle de delene jeg trenger. Og noen jeg ikke trenger. Ciao! Han er så kul og rik også! Vent litt, jeg vil ha en omgang til! Å ja? Hva må Robo kjempe mot oss? Hei, vikingen! Kom tilbake! Hassa! Gikk det bra med dere? Ser det sånn ut, eller? Hvem er det du tror du er som springer ut og dytter folk ned i hullet og... Hæ? Det er masse sikkerhetstiltak her. Jeg vil ha elektronisk sikring, men rektor sa at bjørnefeller var bedre. Du reddet meg. Igjen. Du er den gutten fra i går. Ja, jeg vil gjerne takke deg for det. Det var ingenting. Hei, hei! Hva er det dere snakker om? Hva heter du? Jeg heter Karin. Karin Junmai. Hva er navnet ditt? Jeg er Ikki. Ikki? Hva er det de driver med? Jeg vet ikke. Leter du etter den legendariske medakjemperen? Ja, kjenner du ham? Nei. Jeg tenkte det kanskje var han som brukte Sumilidon i robokampen. Hvem? Du vet den fyren med kareten, han rike. Han hørtes ut som han hadde alle medadeler som finnes. Men alle på skolen er litt sånn. Greit. Når skal vi komme oss til skolen? Og hvorfor sa ikke at det ikke var plass til oss i båten? Det er masser av plass der. Pass opp! Ikki! Ikki! Flott stup, pingvin. Pingvin! Karin, hva mente du med det egentlig? Jeg synes jeg så en penny på sjøbunnen. En penny. Den kunne jeg virkelig ha trengt. En penny? Se der! Skolen min. Hei! Hva studerer du? Utagerende festing. Jeg fleipa angående den festingen, altså. Ok, vi er inne, men nå må vi bare finne den fyren. Ja. La oss grave fram noen fakta. Unnskyld. Hæ? Hva vet du om den legendariske medakjemperen? Hvem er han? Ja, er det han som eier Sumilidon? Tror ikke det. Jeg har hørt at han bruker megafant. Eller du tar feil der. Jeg har hørt at han bruker blacklam. Ja, og han er over 42 høy. Neida, han har 8 føtter som vokser ut av hodet. Og bare venstre føtter, så når han handler må han kjøpe 16 par sko. Ok.
Så var det ikke den søte, rike typen du trodde? Jeg sa ikke at han var søt. Rik, men ikke søt. Se, der er Karin. Vasker du gulvet igjen? Du liker å vaske. Ikke glem toalettet. Jeg er tett ute. Ha det gøy, Karin. Det har jeg alltid. Har du vært slem, pike? Nei, selvsagt ikke. Så hvorfor må du vaske skolen da? Ikke for noe. Jeg gjør det hele tiden. Jeg fatter ikke. Hun må være fattig. Hun har ikke råd til å gå her, så hun vasker i stedet. Det var derfor hun ville fiske opp den pennen i sjøen. Hei, Karin! Ikke glem at jeg vil ha lunsjen din i morgen. Og jeg vil ha kakene dine. Det er greit. Du er ei snill jente, du, Karin. Karin, hvorfor gir du dem lunsjen din? Ingen spesiell grunn. Unnskyld meg, men jeg har et toalett å stake opp. De tar Karins lunsj, og hun protesterer ikke. Er hun så søt og snill at hun gjør alt folk ber henne om? Er det sånn at hun er glad utenpå, men gråter inni seg? Fy, hvor gikk han? Jeg fant endelig skolen, men mistet den rike fyren. Ikke! Hør på dette! Hva? Jeg har hørt at medakjemperen er knyttet til en mystisk jomfru! Er det kjæresten hans? Nei, jomfru! De sier hun er pen, søt, og hun har store musefletter! Musefletter? Men det er tusen sånne jenter! Det kan være hvem som helst! Hæ? Jeg begynner å tro at det ikke finnes noen legendarisk medakjempere! Nettopp! Det er så mange historier! Hvilken skal man tro på? Karin? Ja? Jeg vet at skolen kan være tøff noen ganger. Men gjør ditt beste, og ikke gi opp. Neida. Se, en rose. Hva skjer da? En torne. Vent litt. Tusen takk. Lommetørkelet mitt. Wow, hun er skikkelig søt. Hva er det som skjer da? Hæ? Hold de skittne labbene vekk fra Karin. Hei, se, der er den rike typen. Koji. Kjenner du han? Jeg har hatt et godt øye til Karin sin barnehagen. Det var jeg som måtte slite med henne under puberteten. Tror du du kan komme her og legge de umanikurerte hendene på henne? Tro igjen, markkryper. Markkryper? Jeg vet ikke hva det betyr, men det høres stygt ut. La oss gi Smukas en overhaling. Nei, hold opp, begge to. Greit, Koji, vi robokjemper. Du er man enige. Hæ? Hæ? Herved erklærer jeg denne kampen en erobringsrobokamp. Reglene er enkle. Den første medaboten som stopper den andre fra å fungere vinner. Taperen må gi fra seg en medalje til vinneren. For godt! Er medakjemperne klare? Ja! Medaboter, robokjemp! Han er rask. Lett på tå til tungvekter å være. Sumilidan, slå til bakfra! Metabi! Han angriper bakfra. Da hjelper ikke Metabis lasere. Denne Koji-typen kan dette her. Jeg har aldri kjempet med noen som er så bra. Ikke! Nå er det slutt på leken. Sumilidan, ta han! Metabi, til høyre. Avled den og hopp! Ta armen hans, Metabi! Imponerende. Svært imponerende. Ingen har holdt ut så lenge mot meg, særlig ikke med en gammel medabot. Jeg vil ikke tape. Ikke mot denne fyren. Hjelp meg! Karin, jeg gjør meg ferdig med deg senere. Det er Karin!
Kom igjen! Vent på meg! Hold ut, Karin! Jeg kommer og redder deg! Dette er Andy, mester i Robocop på Sørhåsen skole! Jeg krever at den legendariske medakjemperen kommer frem og viser seg! Vil han ha jenta tilbake, er han nødt til å robokjempe med meg med det samme! Slipp henne fri, ditt udyr! Jeg visste det! Du er den legendariske medakjemperen! Har du tørnet helt? For siste gang, det er ikke meg! Da er det deg! Nei, absolutt ikke! Jeg er på Rosenblad skole med Gærne Eddie. Han har tatt et gissel og forlanger å få kjempe mot den legendariske medakjemperen. Gærne Eddie, hvordan føles det? Jeg føler for å slå opp mot den legendariske medakjemperen, men jeg finner den ikke! Noen må se å få ham ut hit, ellers! Ellers! Ellers har jeg kastet bort de to siste årene av livet mitt! Karin, slipp Karin fri! Det ordner seg, Karin! Karen! Jeg skal redde deg! Transporter med oss! Hold opp! Vær så snill! Hold opp! Han har fått mer enn nok. Hvis dere absolutt vil robokjempe, kan dere gjøre det mot meg. Mot deg, Karen? Transporter, Lutraners! Er du også med da, kjemper? Karin! Nei, Karin! Lutraners, spesialitet, helbredelse. Beskyttet meg etter det jeg gjorde. Jeg skammer meg sånn. Jeg tror ikke noen kan stille opp mot Karen og vinne. Takk for at du kunne. Hun som er så mild og vennlig. Virkelig? Nei, gi det. Er du den legendariske medakjemperen som aldri har tapt en kamp? Aldri tapt? Når jeg tenker over det, tror jeg faktisk aldri jeg har tapt en kamp. Hva? For en dag, men altså for en story. Og for en robokamp. Den Sumilidon-typen var spesiell. Hun sa ikke engang ha det. Hei, Ikki. Karin. Vil du ha skyss igjen? Er dette bilen din? Hopp inn. Det er masse plass hvis du ikke har noe imot å sitte i boblebadet, da. Mener du at du er rik? Karin er arving til en familieformue. Hvorfor må du vaske gulvet på skolen da? Det er en hobby. Men de gutta tok jo lunsjen din, jo. Butleren min sender alltid med meg 10-retters måltid, så det blir alltid mye til overs. Kom igjen, Karin. La plebeierne gå. Jeg har bruk for treningen. Er det sant? Å, unnskyld. Jeg mente ikke å forstyrre dere. Hva? Men... Ha det. Ha en god trening. Og neste gang jeg ser deg, minn meg på at jeg skylder deg en robokamp. Gjett om avtale. Legendariske medakjemper, hvor er du? Kom an! Sjefen vil robokjempe! Og jeg vil sove. Sumilidon har avbrutt robokampen mot Betabi! Robokampen fortsetter i neste episode av Medabot!